to Lightning Ship starter ikke 2140 meter distansen. DNTs unge serie handler om fire Rock the Party traff fint. Fem Adrian Salt godt gang, lenger ut 6 Tender Night, 7 More Night. Deretter lederingen 1 time først on photo, deretter 11 Swiss Point, 7 More Night. Så har vi 12 7 Kerry. 3 Masaya galopperer seg bort. 6 Tender Night galopperer på den første svingen, da galopperer også 12 7 Crew. Nilos Genius har litt rodfelt ut mot den første langsiden, hvor fire Rock the Party I føringen. Parling fra en 1 time først on photo, deretter... Så galopperer 10 Pine Boys da, en tredje stafem med Adrian Salt. Fjerde stafem 11 Swiss Point, første fem gikk etter 18-2. Min nummer 4, Rock the Party, har jeg bak seg en 10M førstånd foto. Titthold til 5 Adrian Salt, som lengten til i hans på 7. More Night, som innenfor seg har 11 Swiss Point. Deretter Nilos Genius, som var I frem, deretter åtte Bianca Vabene. Langt ned til resten anføres av 12-7 Curry. Fire Rock the Party, en time først on photo, noen lengder foran de andre, hvor Shumar Knight galopperer. Vi andre sporet kommer åt Bianca Babine. Nærmer oss til første 1000, fortsatt fire Rock the Party der fremme. 1000 settes til Admiral Blanc. Rundt ned av unge serieløpet med fire Rock the Party I føringen. Han bak seg en time først on photo. Utenfor den åtte Bianca Babine. Han utvendig Nilos the Genius. Tredje innvendig på 5 Adrian Salt bak den, så har vi 11 Swiss Point. Fortsatt 20 meter til 12-7 Curry. 800 meter igjen til mål. Fortsatt med 4 Rock the Party. 1 time først en foto til Bianca Vabene utenfor den. Ut igjen utvendig med 5 Adrian Salt. Deretter Nilos Genius og galopperer 5 Adrian Salt. Fjerde stand nummer til 11 Swiss Point. 4, Rock the Party, en time først om foto, til Bianca Vabene, deretter som fjerde, 11 Swiss Point, femte Nilos Genius ned igjen, og på vei frem også 12-7 Carru, 500 fra mål, 500 meter nå etter 16-5. 4, Rock the Party, en time først om foto, deretter åtte Bianca Vabene, så har vi Nilos Genius, vi har sporene 12-7 Carru, på vei frem innvendig 11 Swiss Point. Ut mot oppløpet med nummer 4 Rock the Party, lengt til 1 time først om foto, sikker ned til 11 Swiss Point, utenfor den åtte Bianca Vabene, Nilos Genius. 4 Rock the Party har fått en par lengder til 1 time først om foto, 4 Rock the Party fortsatt der fremme. En snau 10 odds på vei mot mål, vinner unge ester I løpet, 4 Rock the Party som tar sin første. Passer bra et unge ester I løpet, høytomt styrer inn 4 Rock the Party fra 1 time først om foto, opp som tredje Nilos Genius.